Tussør-ordfører Sigmund Lier er alt annet enn fornøyd med Rogaland fylkeskommune. Heller ikke denne gangen blir Borgøy-ruta prioritert av fylkespolitikerne. Lier mener fylket springer fra ansvaret. Jeg frykter jo, men at det blir det er fylket, sånn som jeg forstår fylkesutvalget, hvis de så har de sagt at de skal garantere skudetransport frem til nyttår. Og det å vite at en bare har garantert skudetransport frem til nyttår, og det lenge til skudeåret slutter, det er bare en ting. Det at de ikke verdsetter de som bor på Borgøy og skal på nødvendig arbeid, skal gjøre nødvendige æren for å handle, eller alle de der som skal besøke hyttene sine, de blir nå sendt på fjorden i vinterstormer, og høststormene er kommet allerede, og jeg har enda ikke sett at dette har skjedd for et annet øysamfunn i Rogaland fylke. Så jeg må mane fylkespolitikerne at de gjør et fornuftig valg. Det er en klar forventning fra Tysvær, fra Borgøy-samfunnet, og vi kan ikke godta at fylkespolitikerne skubber denne saken framfor seg. Fylkesrådmannen sitt forslag er å bevilge de nødvendige midlene for å få en permanent ruta. Det politiske flertallet har imidlertid vendt tommelen ned. Lier reagerer sterkt på forskjellsbehandlingen mellom Borgøy og andre øysamfunn i fylket. Tysvær kommune har sagt at vi vil behandles litt nettlikt, sånn som alle andre kommuner i Rogaland. Og vi ønsker å være en kommune i Rogaland med akkurat de samme rettighetene som alle de andre kommunene har. Og at fylket tar på seg de samme oppgavene i Tysvær som vi da gjør i tilsvarende andre kommuner. Så dette ansvaret ligger ene og alene på fylkestinget. De har vært tydelige i sin tale i junimøtet hvor dette skulle være. De lovte Borgøy at de skulle gå gjennom sommeren med et alternativt, eller det ble man ikke noe tilbud i sommer, og så skulle de komme opp med sak over sommerferien. Og hvis de nå skulle dette framføre seg enda lengre, ja, da er det uansvarlig av fylkespolitikerne. Det skal være et likhetsprinsipp i Rogaland fylkeskommune. Og da kan de ikke 2 måneder etterpå, 3 måneder etterpå komme og tenke helt annerledes og si det at nei, det gjelder ikke for Borgøy. Det gjelder for alle andre samfunn, men ikke for Borgøy. Det er rett og slett ikke godt nok. Og vi har den klare oppfatningen i Tysvær at dette må fylkeskommunen fikse opp og rydde. Og fylkespolitikerne, fylkestinget, må ta ansvaret sitt. Alt annet vil være urettferdig. Det vil være et hån mot de som bor på Borgøy. Det vil være at en skille mellom hva for noe øysamfunn er viktigere enn andre. Og jeg trodde at en fylkeskommune skulle være lik. Saken blir behandlet av fylkestinget på tirsdag. En som der kommer til å støtte forslaget om en permanent ruta er Fremskrittspartiets Svein Erik Innbjo. Vi prøvde i samferdselsutvalget å gå videre med saken. Der tapte vi. Vi prøvde videre i fylkesutvalget å ta saken videre, og der tapte vi avstemningen. Så her er det styrende partier i fylket som ønsker andre alternativer, og gjerne miljøvennlige alternativer. Og jeg vet ikke hva alternativer de egentlig peker på. Rådmannen hadde lagt frem en sak som sa at vi setter av penger til å opprettholde drift på Borgøy. Det syns vi var en god idé, og stemte for det. Det ønsker ikke de andre partiene. Hvor problematisk er det for Borgøy-samfunnet at en ikke har fått en løsning på dette? Jeg synes jo det er veldig leit for Borgøy-samfunnet, og nå hadde vi en avisartikkel her tidligere for uka at de bekymret seg for vinteren hvis det skulle bli is og sånt, og det har jeg full forståelse for. Vi har prøvd, jeg tror ikke det vi får noe flertall på fylkesting i morgen heller. Jeg synes jo det er leit at vi skal utrede mer, når vi kunne ha hatt en mellomløsning med å ha hatt båt som gikk nå frem til de hadde funnet et alternativ. Men nå skal de altså få alle alternativene på bordet først, før de avgjør noe. Så nå er det sagt at første samferdselsutvalgsmøte på nyåret, så skal vi få en sak til vurdering, og så går jo den sin rundans, den skal jo da videre i fylkesutvalget, og så skal den videre i fylkestinget. Så det kom ingen løsning på plass før tidligast påske neste år, og det synes jeg er leit for Borgøy-samfunnet, og for Tysvær, og for Sigmund.